Ja. Vad är den heter, den lilla? Arre. Den lilla ponyn från My Little Pony. Oh my god. Rarity? Jag kan ta och ändra på fucking... Nightfall? Nightfall? Jag vet inte vad. Hur det ser ut som då. Okej, rätt in till den. Det är peak commentary. Du kan hellre spöra, vad är din favorit Ninjago? Vad är din favorit Ninjago? Jag tror jag har faktiskt sett Ninjago-filmen. Nej, inte sett. Inte? Nej, jag har sett Bionicle-filmen. Åh, du länge sedan. Bionicle-filmen. Den första. Vad fan? Kom igen. Okej. Okej. Åh, ser man så. Alltså. Och du huskar inte jag sett spräckhyllan mellan de stunderna. Jag tror det är ganska even. Varså? Alltså, sett head to head. Jag vet vad det är. Josh och Dan, har du ny information på det? Head to head. Head to head. Och säg något att... Okej. Okay. Ja, okej. Okay. Så där, en liten discrepancy mot sig. Bara fylla in, vi valde kommentarer shit. Alltså, det är ju en Ninjago-fan, jo! Ja! Det var därför jag spurte. Oh, ja. Hva er favoritt Ninjago? Oh, ja, det er han som... Oh, ja, okej. Okay. Jeg så faktisk ikke navnet hans før nå. Ninjago-fan 72. Rip my eyes. Men det er fordi det er grønt. Grønt er sånn neutralt. Jeg legger ikke merke til. Ja. Blaze la jeg merke til med egen. Pink. Pink power. Pinkie Pie. Wow! Du! Oh, nei. Oh! The save! Oh, igen, down smash! Den air dodge där var ett klutsch! Nej, bomma! Han gick för den nästan mitt i forehand. Åh, du, det var en dash grab. Det må være en verre dash grab enn Pikachu sin dash grab. Det var bra backer han klart å se. Åh, men... Boy! Ramen noodle into taunt. Åh, oh, dude. Got your leg, what you gonna do? Det är... Vad bra fan, Nibu? Åh, oh, dude. Han hopp? Nej. Du vet inte, jag tror han prövde på en till. Träffa med den benen. Det är inte ägna. Här bara... Norwegian sniper! Strikes again! Norwegian sniper strikes again! Vet du hvordan blir det på norsk? Det er Norwegian Sniper Strikes Again. Den norske snikskytteren slo til igjen. Eller tenkte du på sånn norsk? Sånn norsk eksempel. Det er Norwegian Sniper Strikes Again. Hello, my name is Jonas, and the Norwegian Sniper struck again. Yes. Ja, jeg brukte korrekt grammar, så det er ikke lov. Nei, du må kjøre norsk grammatikk. Norsk grammatikk? Ja. Bøye verden med... Jeg skal ikke skjønne til alle engelsk. Ja, det... Ja, good point. Hvor er det? Nei. Altså, vi tar bort semi. My semi is here to stay. Oi, oi, oi. Nice. Åh, det er sånn dansmash. Lukta han til og med. Får han halen. Nice. Åh! Åh, the damage! Combo! Åh, smash drap ikke! Åh, nei, ikke på fod. Fod er så høy! Åh, den er veldig høy, faen. Det er ikke der du vil være, synes jeg! Åh! Hæ? Double jump armor, ja! Oh my god. Han bare... Jeg har aldri sett deg egget så kjapt hele mitt liv! Oh. Down smash takes it. Fast egg! Okej, FD. Yoshi vil helst ha plattformen. Det høres som Mario speedrun-skip. Fast egg. Det høres sånn ut. Det finnes ikke det man spiller, fastball. Ja. Jeg håper det. Det finnes ikke det Spyro Speedrun skulle høres, hvor man skal ta sånne egg thieves. Good point. Det var veldig solid combo fra Shinsu. Nesten 100% for egg combo, det er ikke så bra. Nice. Jeg som nettopp sa det her var en bra mann, for skikkelig liket helt sånn.
Sheik har ikke så mye, altså hvis du får Sheik i sånn... Hvis du får Sheik over deg. Sånn short jump høyde over deg, så er det ikke mye du kan gjøre. Du kan prøve seg med downer, men sjelden funker. Ikke sant. Spesielt tanke på at up-smashen til Yoshi er en ganske bra player. Den er ganske bra. Upper nå, for den kan komme så lavt med double jump cancels. Ja, han kommer inn i mye rak også. Jeg tror Sail, hvis ikke synes jeg er litt forsiktig, så tror jeg jeg har sett noen for veldig mye mileage ut av at han double jumper av ledge. Ja. Er det en karakter som er flink til å virkelig catche det, så er det fair. Til Sheik. Nei, åh, bom. Åh, men der kommer up smash. Taunt han, ja? Nei, ok. Det så ut sånn. Det hørte sånn ut. Hva skal Sail gjøre i det tilfellet? Jeg vet ikke. Du må bare ikke lande. Ikke lande? Du må bare ikke lande over Yoshi. Jeg tror du må prøve å basically ikke bli... Åh, han har ikke noe opp. ...kom seg i lufta. Ha opp, ja. Så jeg tror som Sheik, så det eneste gang du har lyst til å være ute er fordi du skal slå Yoshi, og ikke fordi at du ble slått av Yoshi. Ja. Okay, så dine saker da, Sail. Jeg hadde sagt textbook, men jeg tror ikke det er noe textbook mot... Alt, basically. Spesielt mot... hva den heter igjen? Yoshi! Herregud. Den blå er dinosaur. Glemmer navnet på meg selv. Shinsu må prøve seg på de der litt lengre streamsene sine. Ja, okay. Der igjen! Nei, åh! Får det hoppet. Fikk tilbake double jump her. Så det er det du har lyst til å gjøre. Basically, catch. Nice. Ok. Åh, klart land før. Det er greedy, han har lyst til å charge litt lenger. Ok, får vi tech chase? Åh, nei. Åh, han kan ikke tech chase Yoshi! Den poppet opp. Ok. Nice. Ok. Vi tar feil den. Ja. Han har fått mye mileage ut av den der. Åh, nice. Down smash. Alright, last stock. Kommer ned og prøver å få needle grab. Hæ? Det ser ut som han ble punishet for han ville ha needle grab. Nei, jeg vet ikke hvordan det reaktet altså, med Yoshi. Jeg kan ingenting med Yoshi. Nei, jeg tenkte på Sailor Cheeks som prøvde needle grab. Nei, sånn. Han har gjort det et par ganger i løpet av denne her, som jeg ser. Det er en ganske bra mix-up på... Jo. Det er risken med å prøve egg sol. Hvis du ikke gjør det perfekt, så ikke. Ja, du skal være veldig teknisk hvis du skal virke smooth sånn med Yoshi. Ja. Og du må smooth med Yoshi for å gjøre hva jeg bør. Kom igjen, swings! Jeg tror det er derfor han har en ganske god secondary, så er det sånn falk først. Fordi han allerede har god teknisk. Jeg skjønte ikke den sekvensen. Nice. Snipe er mediocre, det har jeg å si. Four near. Jeg har begynt å hikke. Ok, super armor på forward her. Ok, her! Og reverse. Ja, det. Ja. Nei, der var han død for nyst. Det er det som er sånn risk-reward med Yoshi. Det er jo det at man vil helst... Man vil prøve å bruke double-jumpen sin for å unngå... et lethal angrep, men hvis man blir truffet av et lethal angrep før man får landet og refresh double-jumpen. Så er man allerede å bruke armen gjennom det. Åh, ok. Kommer seg gjennom.
Ja, oh, RIP. Sant. Ok, sats på at ikke man stopper et hans. Åh, egg! Oi. Det egg shenanigans da. Ja. Du er liksom aldri lei av å se. Nei, det er nice. Sjeldent du blir tweetet til liksom en så god Yoshi. Ja. Åh, god grab det der. Åh, oh, det var nært. Nice. Han er så rask å reagere med double jump. Jeg lurer på om han kanskje ikke reagerer på det med en toppeddikting. Ja, men det er jo kanskje det er litt obvious når Sheik kommer opp. Det er han. Du skal bli treffet. Ok. Åh, shit han er. Han prøver seg på dansmarsen selv. Ja. Nice. Det var needle grabbing. Shot up. Begge to med uve ganske godt. Shield rock. Åh! Åh, ok, nei, der ja. Ok. 2-0. Nei, 2-1. 2-1. 2-1, søle. Nå får vi en best of 5, eller er dette the end of the Norwegian sniper? RIP. Har du hørt om rapperen, søle? Hæ? Har du hørt om rapperen, søle? Rappen? Rapperen. Nei. En norsk rapper som heter Søyle. Herregud. Og han har laget en sang som heter Søyle. Spill på bursdagen hans. Hæ? Spill på bursdagen hans. Nice. Den er ganske bad, egentlig. Og så har han bare sånn, åh, Norge rapper som trash. Det er noe bra norsk rap. Jo. Men det var han som sa, så er sangen han er selv trash. Ja, sånn. Men jeg føler det er sånn basic. Alle nye rappere er sånn, åh, game er whack, jeg skal improve det, jeg skal bli nye. I'm gonna change the game with this new beat. Bom, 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 bom. Så er det sånn, ja, ok. Det var sånn attempt. Ja da, You hate to see it. Spesielt en sånn close game sånn her. Ikke sant. Det er en prosent betyr noe. Kan ikke gi deg stans. Nei. Hva, den klenka med needles, unnskyld meg. Altså, needles er wacky. Og needles og Yoshi må jo være super wack kombinasjon. The wackest projectile versus the wackest character. Ja. Hæ? Hva skjedde med? Åh. Jeg må sverge på at den får Aaron hit, da. Jeg vet ikke. Bare guess that? Du, de har en sånn down smash konkurranse i senter på banen. Åh! Jeg har lyst til å bare se på sånn en time med footage av Shinsu som øver movement på Yoshi's. Det er nice. ASMR. Det finnes ganske mange timer med Hamza footage som svever på Battlefield. Jeg tror det er et klipp hvor den er i sånn et minutt. Hvor han er unactionable. Altså hvor han er i movement hele veien. Han er active hele veien i over et minutt med bare movement. Det er faktisk sykt. Åh! Ikke noe punish. Potensielt siste stokk til jobb. Det er Shinsu. Den norske sniperen. Double jump armor! Egg! Egg! Wow! Det var clutch. Da får vi et game 5. Men da er spørsmålet, hvor tar seil? Den norske sniperen. Ja, hvor tar seil? Jeg vet ikke. Få høre noen theory.
Ok, stadium. Stadium. Du trenger ikke å spekulere noe, bare komment. Nei, jeg regnet med at han kommer til å tenke en stund. Ja. Han har vist planlagt. Men i MS5 så har man spill på nesten alle banen. Nei, man må spille på alle banen i MS5. Basically, med mindre man pikker samme banen flere ganger. Right? For det er 5 lige banen. Det er ikke 6 banen. Det er 6? Er det ikke 6 baner? Jeg vet ikke. FD, Pokémon, Yoshi's, Dreamland, FOD. FD, Pokémon, Yoshi's, Dreamland, FOD, Battle. Ja, det er 6. Ok. Jeg tror jeg glemte Battle. Battlefield, du. Den jævla grabben her! RIP! Verste grabben i spillet. Easy. Det er stash grabben den i tillegg. Du, det var light shield. Worked out! Han brukte light shieldet til å komme seg av bana, og så brukte han det til å fly inn. Jævlig. Ok, Pummels. Hæ? Ok, han døde da, uansett. Jeg var sikkert skulle dø med forward her. Combos? Ok, nei. Det er så close. En ny år. Jeg må slutte ikke. Lag! Veldig laggers. Nei! Fuck Ludvig! Gud. Ok, øpte. Ok! Han har charget et halv sekund hit. Hadde jeg vært truffe, men ja. Ok. Wow. Jeez. Oi! Dick! Eggs! Så vanligvis, hvis du ser en fyr rulle mye i egget sitt, altså i kjoldet sitt, ja. Så virker det som han har panikk, men for Shinsu så er det bare en taktikk. Jeg tror det er en Yoshi-ting, for man vanligvis man er vant til å bruke egget sitt til å rulle vekk til ting. Ja. Gud! Nice. Ok, 4 points. Ok, backe. Ok, det drepte. Okay, sure. Jeg skulle akkurat si det der. Men det drepte ikke. Det drepte ikke. Hva er det? The Norwegian Sniper. Oh my god! Slutt å gikk. Farlig. Nice. Ok, men du kan ikke trade med Yoshi. Det er faktisk umulig. Du må minne på at dette her er losers. Dude. Siste nok. Losers game 5. For grabben. Down throw. Forward. Honest affair. Ikke at det hadde gjort så forferdelig mye, han hadde fått 1%. All prosenten Shinsu kan bygge nå, er bare bra. Ok. Ja. Ok, 32%. Bygge litt mer, se om han får noen up smash. Hit noen eggs. Down smash! Ok, down smash! Nice. Hang on. Er det? Nei! Den jævla grabben! Down smash! First grab in the game! Ikke chase. Nei, ok. Not done yet. Foran! No jump. Nei! Sen! Vi vinter. Ok, kinnestolt. Død. Høydepunkt i... Game 5, good shit. Dette var faktisk... Litt av et game. Ja. Jeg satt pris på det gamet der. Fantastisk game. Good showing av Sail. Litt bedre showing av Shinsu. Grand Finals. Faen, altså vits. Er det buying GF?
Det är nu Grand Finals.